Så har Kaja Marita Kristensen kommet inn for Pernille Hultgård Kristensen. Her Stokland. Og Stokland får også en avslutning. Setter også den. Oppsal 25. Magnus har med seg Ingstad. Og Kaja Kristensen. Her Stokland. Og får den inn. Til Ingstad. Ja. Oppsal 20. Vilberg. Pernille Kristensen til Stokland, går på skudd og setter også den. Nina Stokland får til slutt kontroll på den. Her, Kristensen, Stokland, ut til Malin Aune. Ah, setter den I lengste hjørnet. Oppsalt foran med fire. Magnus. Ingstad og Stokland. Her Magnus. Inn til Ingstad. Får en hånd på den Line Rypdal. Oppsatt treneren. Her Stokland. Til Kristensen. Går på skudd. Ah, hun har en meget kraftig skudd. Pernille. Spiller bak der med Kaja Kristensen og Tina Magnus. Her Ingstad. Magnus tilbake og ut til Suvdal over keeper Blacek og... Her Stokland. Og Magnus og Pernille Kristensen inn til Ingstad. Under beina på Blacek.